Når jeg fornøyd med videoen, skal jeg gjøre det avsluttende arbeidet. Da går jeg på menyen igjen. Og her kan jeg velge titel, bildetekst og rulletekst. Her er også noe som heter automatisk filmtemaer, der Movie Maker lager forslag på dette selv. Vi har musepekeren over. Vil jeg se dette. Jeg velger å gjøre det manuelt og starter på begynnelsen av filmen og trykker knappen titel. Han vil foreslå en titel. I dette tilfellet så vil han foreslå det som dokumentet prosjektet er lagret som. Jeg velger å kalle det min første film, så da går jeg inn i tekstfeltet og skriver første film. Her er det likedan som i Word eller PowerPoint, der jeg kan markere teksten for å gjøre endringer. I skriftstørrelse, fetskrift, kursiv, kan jeg endre farge på teksten, venstrejuster, høyrejuster eller midtstill. Jeg kan også velge bakgrunnsfarge. Dette tilfellet er en svart, og hvis jeg da klikker på den og velger en mørkblå, så vil jeg få en mørkblå bakgrunnsfarge. Nå så det ut som teksten forsvant, men ved å trykke på rediger tekst vil den komme frem igjen. Her har jeg også muligheten til å flytte tekstboksen som tittelen står i, til det punktet jeg vil at den skal være. Jeg kan også gjøre den større eller mindre. Når teksten ser ut slik jeg vil at den skal være, og er plassert der jeg vil ha den, kan jeg endre hvordan den skal komme til syne. Her har jeg effektene. Rull. Sving ned. Og likedan som ellers så er det også her mange effekter å velge mellom. Hvis jeg trykker på mer, får jeg da se disse effektene jeg kan velge. Jeg trykker rull. Og her ser jeg at jeg har en varighet på 5,59 sekunder. Hvis jeg nå dobbeltklikker på det klippet her oppe, så vil vi se at jeg går inn til videoredigeringsverktøy og ser en varighet på 7 sekunder. Her kan jeg da si at jeg vil at den skal vare bare i 4 sekunder. Når jeg er fornøyd med tittelen, kan jeg legge til bildetekst. Bildetekst kommer opp på videoen og kan ikke overlappe tittel eller rulletekst. Så jeg går bak der tittelen er ferdig, som jeg ser på den rosa linja, og trykker bildetekst. Jeg vil se at jeg får et tekstfelt her nede, og kan skrive inn en tekst som passer til bildet, eller som svarer til det kommentatoren leser opp. På samme måte som med titel har jeg også her et tekstverktøy med mulighet til å formatere, endre hvordan den kommer inn. Jeg kan trykke rediger tekst for å gå inn i redigeringsfelt. Markere teksten jeg vil gjøre noe med. Endre tekstfarge, tekststørrelse og så videre. Her er det viktig å tenke på at teksten er i en klar kontrast til bakgrunnen, slik at den er lett å lese.
vil også se hvor lenge tekstvarigheten skal vare, slik at jeg har muligheten til å justere det mer nøyaktig. Jeg har også mulighet til å finjustere tidspunktet den kommer inn. Hvis jeg vil ha flere bildetekster, går jeg bak den teksten jeg står på, eller det punktet jeg vil sette en ny bildetekst. Når jeg kommer til det punktet, trykker jeg bildetekst en gang til, og skriver inn den teksten jeg vil ha på det punktet. Etter at jeg er fornøyd med alle bildetekster, går jeg til slutten av videoen. Og legger inn rulletekst. Trykker rulletekst. Og legger inn den rulleteksten jeg ønsker. Dette ligner på tittelen, bare at den kommer på slutten av filmen.